Andreas Hellum, da har Arendal fotball ankommet Nordre Åsen for å møte Skeid i serieåpning. Hva tenker du om det? Nei, det blir godt å komme i gang. Gleder oss vanvittig. Du har vært toppskårer i oppkjøringen med tre mål. Hva nå? Nei, jeg tenker at det hjelper ikke så mye det hvis jeg ikke skårer når serien begynner, så vi får prøve å sette et par gjerne i dag også. Hvordan skal det angripe kampen i dag? Nei, vi tror det blir en tøff kamp, så vi kommer litt for å vinne, så ja,